Heyen. Ja. Dan zit er een. Ja. Maar weet Lodja Lodja. Aldershot. Beograd. Ja. Verder, hoe zie je staan te doen? Kofte. De voorste. Rauw wel eens. Kouwenning. Kouwenning? Ja, ja. Maar wacht niet. Og allar þú að sem ég sjótt, lodjalæsir eller hvað myndir það hægna til Biograd? Það skal hafa 5 medaljir. 5 medaljir? Það skal hafa 5 medaljir við höfum. 5 medaljir, að það er rétt að slæða nátt? Já, ég sjá hans. Ok. Það er já, svo það er ekki hægt í sögina við að snæða. Var hann vitt í ideen við að stræða við gott medaljir? Næ, ég skal helst ha 5 gott. 5 gott? Hvað skal vinna på halvfæn, þess að fá ég 6. Ég hoppa lukki í Magnus hér på all hansinni kastar. Hei, Björn, ég er tveið og frúi. Hvað skal hann svimja fyrir að vinna þegar tveið og frúi í Jörgjaleiknum? 45. 45? Ja. Ja. Það er en viss forbedring til hei, nýttist það? Helt allt. Ja, hei en stór frúi. Ja, hann stór frúi. Stór og stærk frúi. Það er gott blöð að nægja på sjúlen. Ja, ja. Það er næg flúi vaksin. Ja. Þjó, Jörgjaleikur, Singapore, Shanghai. Hvað sé það? Langt sommar. Ja, fint. Lekker sommer. Ja. Jeg hadde ikke vending og vending. Ja. Tutsi godt, på stafetter. Jeg hadde ikke tett mer til en form av løyre, Arne Kjellheim. At det er... At det er en viss gass. Ja. Her er en sånn en unger som sier at han er rett mal og til at... Nei, han er ikke sant. Han er veldig viss, det er han. Du kjenner han godt? Ja, ja. Det er spennende. Ja, ja. Magnus, jeg leip ikke om. Jeg vil bare lukke her og svære på det. Ja, Oja Leijer, er det fyrst for Oja Leijer? Ja, det er fyrst for. Fyrst for Oja Leijer, fyrst for jeg og dem. Det er ikke bare å si at det er for en ung gammel. Fyrst for junior til jeg og dem, og fyrst for Oja Leijer. Hva sier du? Det er en herre omgang i sommer. Det er helt sikkert, men jeg må bra vise dem. Og Makkaren kjatter her i hegen, han var så raskere å si at han ville ha fem medaljer og fem gull. Da man hegger at listan, så har vi to og en annen. Jeg tror fem valser sammen, til å danse sammen fem ferne. Hva sier du? Ordner du han? Ja, ta planen. Ta planen, ja. Hvor langt er munen i middelen du går? Det ligger om 1 sekund. 1 sekund, og faktisk er ødelen kappingen da? Ja, det er halv sekund, jeg tror ikke mer. Halv sekund, ja. Ok, jeg tror det var, du skal bare forbedre det 1 sekund på 100 meter, så er det til i skolen, ja? Ja, så jo, jeg hadde faktisk ansvitt det rett og slett i 100. Og tilmeldingen til å kjøre til Lodjaleiter er verre enn det som du så med til FN, ikke sant? Ja. Du har jo bedre tøyer enn det som stender i tilmeldingen til FN. Ja, det er spennende det, ja. Ja, sikkert. Så går jeg til Aldershot av Venningalev, og så går jeg til Beograd. Hva er ambisjonsen å være til Beograd? Ja, det som jeg har lagt med, det har sett meg fyrt, det er Røyna slå på finalen. Finalen. Hvor mange kappinger svimmer du i Biograd? Jeg er meldet til 6 kappinger. 6 kappinger. Og det er fra Migde til Sunde, eller Genki, ikke sant? Ikke høste? Migde. Ok, ja, Migde. Og de går frem i Sunde kveld, og så har de alle måneder der, og torsdag og syreisingen, og så Genki der. Det var spennende. Gå etter meg. Takk.